där akkurat som han står på hörnet och väntar på att slå till och jag vet aldrig när han slår till. Och det oförutsägbara där att leva med det räcker jag och duscha nå för han kommer. Det är rar sjukdom. Och så vara känna på att plötsligt så fungerar allt. Och så plötsligt är du satt ut totalt. Parkinson's disease involves the neurons in a small hidden part of the brain ceasing to work. These neurons produce the neurotransmitter dopamine, which relays impulses to other neurons. When the cells that produce dopamine die, the level of dopamine in the brain of the Parkinson's patient is depleted. This lack of dopamine results in symptoms such as difficulty in moving around, muscular stiffness, and trembling. There are currently around 8,000 people in Norway who have been diagnosed with Parkinson's disease. Most people who get the disease develop it between the ages of 50 and 70, but it can make its first appearance even at a young age. People who develop the disease before or around the age of 30 are often genetically disposed to it, but in most cases of Parkinson's, there is no clear genetic link. Symptomerna var diffusa, med mycket smärtor och jag var så värsjuk. Och så var jag så sliten. Jag var så fryktligt sliten och trött, men jag reste ju landet runt och höll dessa föredragen och skrev och var så engagerad och syns det var så morro så jag kunde skönja att jag skulle vara så sliten. När vi byggde hus för några år tillbaka så tog jag då och satte upp grundmuren mer eller mindre själv. Och då kände jag en viss nummenhet i fingrarna mina. Jag såg ju på att det var en belastningsskada egentligen på grund av att kombination mellan tungt husbyggeri och kanske fel sitteplacering och sånt på jobbet. Jag märker att något var galt vid att jag började få sån derring i fingertupparna. Och när jag stod på badet om morgonen så sa kona till mig att Harald, jag syns du dirrar i lårmuskulaturen. Each neuron contains a store of dopamine. When dopamine production declines as a result of cells dying, the body compensates by emptying the neuron's dopamine stores more frequently. But once a large proportion of all of the dopamine-producing cells have died, the body is no longer able to compensate for the decline in dopamine production. This is when the symptoms of Parkinson's appear. De mest karakteristiske symptomene med parkinsonisme er bevegelsessymptomene, med speciell muskelstivhet eller rigiditet som legen kan kjenne når han tar i pasienten og tester bevegelse i ledd. Så er det det vi kaller akinesi, manglende evne til å starte bevegelser. Det kan arte seg for eksempel i redusert mimikk i ansiktet, redusert sving i armene når man går, at det kan være vanskelig å reise seg fra en stol og begynne å gå. Det tredje hovedsymptomet er skjelving, og den skjelvingen er helt typisk, i hvert fall i starten, mest til stede i hvile, det vil si når armer eller ben er i ro. Fordi sykdommen rammer i flere områder i hjernen, så er det også andre symptomer enn bare bevegelsessymptomer. Det kan for eksempel gå på søvnproblemer, økt tretthet, generell slitenhet i kroppen, og en del merker også depressive symptomer. Etter at jeg fikk Parkinson, så har jeg blitt mer følsom på visse vis, eller på enkelte måter. Blant annet det at jeg har veldig lett for å ta til tårene sammenlignet med slik det var før. Det skal ikke så mye til før liksom tårene kan presse på, og det kan skje i mange, mange situasjoner. For at vi stiller diagnosen parkinsonisme, må to av de tre hovedsymptomene være til stede. Men symptomene kan variere veldig fra person til person. Klarer du å spille piano? Diagnosen stilles rett og slett ved en legeundersøkelse. For å kjenne denne muskelstivheten eller rigiditet,
så må vi undersøke bevegelsen I leddene. Kan du rette ut fingrene sånn? Og venstre hånden? Særlig I begynnelsen av sykdommen, så det veldig ofte slik at symptomene dominerer på den ene siden. Og med venstre. Av og til kan billedundersøkelsene hjelpe oss å skille mellom de forskjellige typene sykdommer som kan gi parkinsonisme. Men det egentlig den kliniske undersøkelsen som bestemmer. Vi kan tenke oss to typer behandling av parkinsonisme. En behandling for å bremse eller stoppe sykdommen, og en behandling for å dempe symptomene. Og det vi har best legemidler for I dag, det å dempe symptomene. Siden det en mangel på signalstoffet dopamin, så tar behandlingen sikte på å gjenopprette signaloverføringen. Da kan vi enten gi legemidler som omdannes til dopamin I hjernen, eller vi kan bruke stoffer som ligner så mye på dopamin at den narrer hjernen til å tro at den har fått dopamin igjen. The chemical that is converted into dopamine is called levodopa.